selveste Marius. Hallo. Hva er det da? Torske busbusikker, ja. Jeg er sulten, da. Har du lyst til å ta på festbusikker, eller? Ja, kan du? Ja, jeg kan. Ja, det gjør vi det. Festbusikker, ta med noe triks, da. Ja, greit. Ha da. Vi er der, Marius. Ja. Vi er der. Ja. Servus. Skje. Ja, perfekt. Ja, takk for mange revir. Alkohol! Jeg tar det. Du kjenner deg. Ha da. Weed every day. Ha da. Ha det. Skal ikke sette på. Der er Marius. Har du fikset et drikk og sånn? Shotglass og alt, du. Ja. Teknisk magasin fikser alt. hvor mange har dere invitert? 10 stykker. Vi har 5 stykker. Prøv å få noen flere, da. Ja, ok, greit. Ha det. Ha det så fint. Vi må fikse oss, da. Ja. Turn this club around! Jeg må si fra til broren min, okay. Fordi foreldrene mine er borte, ikke sant? Ja, ok. Ja, okay. Bilal! Ja? Jeg skal ut bare litt grann. Jeg kom kanskje litt sent hjem. Hvor skal du? Jeg skal bare ut. Nei, du skal bli hjemme. Nei, ja, men jeg skal ut. Du skal passe lillebror. Nei, jeg skal ut. Fy. Nei! Stikk av. Ikke snakk sånn til meg. Nei, banjo, jeg drar hvis jeg har lyst. Ha det. Shot. Hva skjedde da? Han fant Rage Eye. Faen, jeg mor. Faen. Drar du ansett? Ja. Kom igjen still. Ok. Han klikket helt. Hamza! Kom tilbake hit! Du er ikke norsk, du er pakistaner! Du skal være hjemme! Kom hit! Vi må løpe, faen! I got a hangover, whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover, whoa, I got an empty cup, pour me some more, so I can go until I blow up, eh, and I can drink until I throw up, eh, and I don't ever, ever want to grow up, eh. Kom igjen, hopp ned! Ok! Hopp ned! Kom igjen! Kom igjen da, Rikard! Kom igjen! Hopp ned! Haan ji! Pesh karan lagge hain!